Det er litt over et år siden politiet startet storsatsningen mot gjengkriminaliteten i Oslo. I løpet av den tiden har de beslaglagt 55 skytevåpen. Leder for gjengprosjektet Eirik Jensen viser frem noen av våpene som er blitt beslaglagt. Ja, altså hvis man skal katalogisere våpen her og si hva som i utrente hender er det verste, så tror jeg nok at denne, med den skuddtakten og det potensialet til å sprute kuler over et ganske stort område, så tror jeg den er styggest. Men det er klart at vi kjenner alle AG-3-en som blant annet blir brukt under Nokas-ranet. Den har også et kjempepotensial til å gjøre ferdige ting. Og det samme gjelder også selvfølgelig MP5-en, som er et veldig snertent og treffesikkert våpen. Men Jensen er fornøyd med beslaget så langt. For å si det sånn, hvert beslag av våpen, det krever jo en skjellig grunn til mistanke for helt at å iverksette noe. Det vil si at det ligger alltid noe i bånd her. Så disse våpene, de illustrerer mange politiaksjoner, for å si det slik. Det er vel ingen tvil om at det er mer våpen ute. Men i dette litt begrensede miljøet, så tror jeg dette er et rimelig bra resultat i løpet av så kort tid.